Hva innebærer det egentlig å kunne lese? I en definisjon fra 1986 er leseforståelse uttrykt i formelen «Leseforståelse er lik avkoding gange språkforståelse». For å kunne forstå det du leser, må du altså kunne trekke bokstavlyder sammen til ord og vite hva ordene betyr. Men er det egentlig nok? Jeg tror der kan man kanskje gå litt i den der, kanskje hjemme også hvis man øver med deg, at de leser jo så fint, sant? At de avkoder så fint. Men hvis du kommer til slutten og sier, vet eleven hva han har lest? Sånn, det å lese nøyaktig, det er viktig ganske lenge. Få med seg endelser, og altså det blir ofte litt sånn slurv da, og da må vi jo snakke om at da endres faktisk meningen her. Bli med på et lite eksperiment. Hva handler denne teksten om? En avis er bedre enn et ukeblad. Et åpent område er bedre enn en gate. I begynnelsen er det bedre å løpe enn å gå. Du må trolig prøve noen ganger. Det krever visse ferdigheter, men disse er enkle å lære. Selv små barn har glede av det. Når du først har lyktes, blir det sjelden vesentlige problemer. Fugler vil sjelden komme for nær. Derimot kan regnvær by på problemer. Det vil også bli vanskelig dersom mange mennesker gjør det sammen. En trenger masse plass. Dersom det ikke er noen problemer, kan det være en veldig rolig aktivitet. En stein kan være et anker. Dersom noe løsner fra den, vil du ikke få en ny sjanse. Kanskje mange av dere ikke klarte å forstå hva teksten handler om. Hva skyldes det? Dere klarte sikkert avkode uten problemer, og her er ikke mange vanskelige ord. Det er altså hverken avkodingsferdighetene eller språkforståelsen det skorter på. Men hvorfor er det da så vanskelig å få tak i hva teksten dreier seg om? Jo, det kan handle om at teksten er presentert løsrevet fra en kontekst. Dermed får dere ingen hjelp til å tolke den ut ifra situasjonen den brukes i. Er det en fagtekst, en bruksanvisning, en reklame, eller kanskje et utdrag fra en fortelling eller en gåte? Når du som leser ikke har noen ledetråder som gir deg mulighet til å aktivere førkunnskap om hva tekster brukes til i ulike situasjoner, er det vanskelig å gjøre de koblingene som trengs for å skape en helhetlig forståelse. Når vi leser, skaper vi mening ved hjelp av førkunnskap. Førkunnskap kan være både kunnskap om hva tekster skal brukes til, altså sjangerkunnskap, og kunnskap om temaet. Erfaringer, ordforråd og begrepsapparat er også førkunnskap. Når dere nå får se overskriften, opplever kanskje mange at setningene gir mening på en helt ny måte. Mest sannsynlig aktiverer du også en rekke bilder i hodet basert på tidligere erfaringer. Du bruker forkunnskaper om det å fly en drage til å skape sammenheng i teksten. Men det forutsetter jo at du har erfaring med og vet hva det vil si å fly en drage. Ofte gjenkjenner vi ikke hvilke utfordringer elevene står overfor i lesingen, fordi vi som voksne, erfarne lesere, ikke er bevisst på hvor mye førkunnskap vi faktisk tar i bruk for å forstå. Førkunnskap av ulikt slag er den viktigste enkeltfaktor for leseforståelse. Definisjonen leseforståelse er lik avkoding gange språkforståelse, fanger altså ikke alle aspektene ved lesing. En annen definisjon som ofte brukes er: lesing er å utvinne og skape mening ved å gjennomsøke og samhandle med skrevet tekst. Verbene gjennomsøke og samhandle med viser til denne utvekslingen mellom det leseren vet fra før og det som står i teksten. Tekstens mening skapes altså i møte mellom leseren og teksten. Det går nesten an å si at det er leseren som gir teksten mening, og ikke teksten som gir fra seg et innhold til leseren. Vi skal se på et nytt eksempel. I Dibrastan bor dubrider som drapler og drugler hele dagen. Dubridene kjøper dalager til sine durudimler.
Spørsmål til denne teksten kan være: Hvor bor dubridene? Svaret finnes i teksten. Dubridene bor i Dibrastan. Hva gjør dubridene på dagtid? Dubridene drapler og drugler hele dagen. Selv om vi ikke forstår hva ordene duredimle, dragle eller drugle betyr, er det interessant at vi likevel klarer å svare på spørsmålene. Vi gjennomsøker teksten og finner svarene. Men det å jakte på svar i tekst på denne måten er jo ikke meningsfullt hvis vi ikke forstår hva ordene betyr. Det går an å tenke seg at mange elever forholder seg og arbeider med tekst på denne måten, og kanskje oppdager ikke engang eleven selv eller læreren den mangelfulle forståelsen, fordi han klarer jo å svare på spørsmålene. Å gå på svarjakt etter konkret informasjon i tekster uten å reflektere videre over innholdet, kan sies å være en overfladisk lesing. Hvis læreren er bevisst på å utfordre elevenes leseforståelse i dybden, vil hun kanskje også stille spørsmål som: Hvorfor er det lurt å kjøpe dalager til duredimlene? Hva vil skje hvis de drogler i stedet for å drugle? Disse spørsmålene går det ikke an å svare på hvis en ikke forstår ordene. Men det er heller ikke nok å forstå ordene. For å finne svar må leseren være aktiv og meningssøkende. Han må først finne ut hva ordene betyr, men også bevisst hente fram relevant førkunnskap, trekke noen slutninger, reflektere og komme fram til et mulig svar. For noen elever vil nok det være veldig vanskelig. Mange er nok veldig på de der han let å finne. Det finner svaret med en gang i oppgaven. Mens det med å få en god refleksjon i etterkant av det han har lest, det er like viktig, tenker jeg. For det å reflektere og virkelig gå i dybden på en tekst, det er lettere å få til når elevene får snakke om teksten. At de ikke bare sitter med det som de har lest helt alene, men at de, om de snakker med læringsvennen eller om de har en klassediskusjon på hva er det faktisk vi har lært. Å lese eller lære i dybden er å møte tekster med en spørrende, utforskende og reflekterende holdning. OECD sin definisjon understreker dette. Men trekker det å kunne lese enda et hakk videre. Den lyder slik. Lesekompetanse innebærer at elevene kan forstå, bruke, reflektere over og engasjere seg i skrevne tekster for å kunne nå sine mål, for å utvikle sine kunnskaper og evner og for å delta i samfunnet. Vi ser at lesing her blir forstått som en aktiv, målrettet og funksjonell handling som brukes i en rekke situasjoner for ulike formål. OECD er altså opptatt av hva lesingen skal brukes til. Da tenker jeg at i mat og helse så er det jo veldig lett å se om de har leseforståelse. For da har de en oppskrift, de har gjerne et bilde av hvordan produktet skal bli, og så sitter de og leser hva maten inneholder. Og hvordan de skal gjøre det. Om de sjekker ut at de har med seg alle ingrediensene og alt det som skal oppi, før de da begynner å kokulere. For vi har ikke så lenge siden vi hadde en kake som manglet melet. For det hadde de helt glemt ut, for de hadde lest melk, og så hadde de hoppet over mel, og da ble det en litt veldig festlig kake. Så det viser veldig godt resultater, og da blir de veldig sånn, wow, ja, hva var det jeg glemte? Og så var det så herlig når en sa, oh shit, jeg glemte melet. Og da fikk du jo resultatet der etter. Og så, sånne ting har du jo gode eksempler på mat og helse. Lesing skal brukes til egen læring og utvikling, og målet er å bli i stand til å delta i et stadig mer tekstbasert samfunn. Denne definisjonen har også inspirert kunnskapsløftet og rammeverket for nasjonale prøver i Norge. Leseforsker Dagrun Skjelbred har formulert dette i en kortere definisjon. Å lese er å vite hvordan man oppfører seg i en skriftkultur.
Hun knytter lesingen til en måte å være på i et moderne tekstbasert samfunn. Å oppføre seg i en skriftkultur viser til kompetansebegrepet. Lesekompetanse er mer enn en leseferdighet. Når vi har lesekompetanse, mestrer vi ikke bare ferdigheten, men vi klarer å vurdere hvordan lesingen kan tas i bruk på hensiktsmessige måter i ulike situasjoner. Men en ting jeg tenkte på, det var sånn der bruker samtykke. Og Apple eller Facebook, hva du sier. Jeg prøvde å lese det når det stod på som verst, men du forstår jo ikke ene setningen ifra den andre, så da var jeg... Mm. Der var det liksom ikke hjelp å google seg frem til svaret heller. Det blir like tungt. Selv om vi egentlig burde kunne si at vi kan jo lese alt. Ja. Ja, ja. Sånn rent teknisk, hvis vi nå var det på, så hva er lesing? Jo, det er i hvert fall at vi kan lese rent teknisk, det kan vi jo. Ja. Men det var en forståelsesbit. Ja, det var det. OECD-definisjonen beskriver lesingens livslange prosjekt, og viser en ønsket utvikling inn i voksenlivet. Alle, både voksne og barn, lykkes og mislykkes noen ganger i å skape mening av tekst. Det finnes altså ikke noen som er gode lesere av alle tekster i alle situasjoner, og vi utvikler oss som lesere hele livet.